Disney Junior presenterer et Mikke og Racing-gjengen magisk øyeblikk. De glade hjelperne tar seg av noen små dyre babyer, og de må passe på at den generte Buddy føler seg som hjemme. Hei, dere! Dette er Birger. Han er ny her. Hei, Birger! Birger, her er Einar, Puck, Perle, Kasper og Kaja. Og det er Dolly og Coco Lisa. Har du lyst på en tur gjennom stilskifteren? Ja, den er kjempekul! Den er det. Så det var der kyllingkostymet var, ja. Du, hei, jeg skal bare hente noe, jeg. Ja, til veldedigheten. Dette skal vekk. Bobo? Nei, nei, Bobo liker Kogo. Birger? Birger! Kom hit! Mini! Birger løp vekk, og nå gjemmer han seg! Nei! Du må få ham tilbake med en gang! Mens vi venter på at de to skal komme. Birger er her, han. Birger! Hold ut, Birger! Å, filleren! Opps, det er sant! Nei! Hvordan skal jeg klare å få ham ned derfra? De glade hjelperne hjalp Buddy med å ha det gøy og få mange nye venner. Bare ikke fortell mammaen hans om ekornet. Se med videre for enda et magisk øyeblikk, og du kan se Mikke og Racing-gjengen på Disney Junior.